Ja, en så i Avik, jeg står forbi Jysk. Det også, hunden min har forsvunnet. Hunden min borte. Skal vi se. Og faen, det der du har kalt. Hei, hei. Hei, grabe, hei. Jøss. Har du kjøpt, du som jeg har kolafabrikken da? Nei. Det han der? Kjenner man? Ja, kjenner han. Han fra Stavanger, kanskje? Du fra Stavanger? Jeg fra Stavanger. Jeg synes jeg kjenner igjen deg. Ja, det var litt... Kjenner du den som heter Johnny Klemmensen? Pappa til Ole Klemmensen? Ja, ja, ja. Har du bokset sammen med Johnny? Nei, det har ikke det, men John Klemmensen, han var en gammel kompis av farmen, faktisk. Ja, det kanskje jeg tenkte meg. Hva tykker du om det her? Du er fra? Hvor kommer du fra? Arndal. Har du kjøpt hunden, eller skal du kjøpe den? Nei, jeg prøvde å stikke av gårde med den. Og... Hva er det, Freiket? Hva gjør du her i stedet? Nei, på ferie. Ja, ja. Hva tykker du om Avik? Er det bra? Ja, hun liker det veldig bra. Ja, så tenkte du kan kjøpe huset hvis du vil bo her? Ja, kanskje. Ja, det billig huset her, men sånn. Hva skal vi kjøpe hus da her? Jeg har hus i Gunnarskog. Har du det? Hvor er det i Gunnarskog er det? Det ligger i, ikke så langt fra presteboligen. På høyre eller venstre siden du kommer herfra? Kommer herfra? Ja, på venstre. Ned bakken der, forbi? Ja. Venstre, helt på orden der. Forbi den svingen der. Ja. Det, har du sett det huset ligger i bakken til høyre før du kommer til svingen? Til høyre, den steintrappen, ser du det? Akkurat den der jeg bodde, jeg har ikke det huset en gang tid. Det fineste hele Gunnarsolen. Har du sett det? I høyden der. Det start, ja, den trappen jeg opp, forstår jeg. Det solgte ut for 30 år siden. Det visste du ikke. Det 14 000 kvadratmeter med jord, den har jeg døkket opp hele greien med blomstralmø. Det var du bodde der. Der ser du, verden er ikke stor. Nei, ikke det. Vet du hvem som kom til Gunnarskog for 200 år siden? En som heter Jakob Juhl. Han stjal 1000 milliarder riksdaler i Norges Bank og rømte til Gunnarskog. Da ble benådet kongen, kjøpte Fredros gård, Selvåret gård og 40 bonde gård til i Gunnarskog. Han ble begravd i Gunnarskog. De begravd. Foran kirken står det Jakob Juhl, en stor stein. Akkurat ser man, han har kjøpt alle møbler. Det var han som berget Gunnarskog, nemlig. Han ble benådet kongen, så han delte lik med kongen. Han er svenske kongen, ser du. Korrupsjon. Stalet med alle penger i Norge, så han. Han var riksbanksjef. Det er en forferdelig historie. Hva tykker du om Sverige helt enkelt? Ja, hun er like bra, Sverige. Ja. Hva er du ikke like da? Hva er det hun ikke like? Ja. Ja, hva tykker du om Sverige? Det er bra. Ja. Det er bra. Trivs du Gunnarskog? Ja. Har du snakket med grannene noen ting? Ja. Fått kontakt med grannene? Ja. Det bor en polisen lenger bort, ikke det? Det vet jeg ikke. Han bor rett bak der, bort i den svingen der. Han er snill. Han er pensjonæren. Han har avstilt meg hver gang. Jeg kjørte uten sertifikater på det. Han sa ingenting. Jeg kjenner brandmesteren og presten. Kjenner presten? Ja. Ja, han er en sted. Torgny. Ja. Kjenner du han, tror jeg også? Ja. Hun sitter på kontoret. Men han går vel av når han presten tror. Ja, han skulle komme ny kjei. Ja, men da vet vi alt. Hør deg, Gunnar Skoe, eller finnes det affær? Ica, eller? Finns det butikker på deg i Gunnarskog? Ja, du har den Ica-butikken. Litt lenger bort, ikke sant? Bort, ja. Det var tre butikker før jeg bodde før. Husk godt. Det var bank og postkontor og tre butikker. Mm. Det var den gang. Og før den tid så var det 10 butikker rundt i Gunnarskog. Det var såpass. Ja, så var det. Det bodde 5000 mennesker før. Nå bodde ikke så mye. Men om du tar til... Det er ganske stor kommune. Ja, det tilhører jo Arvika kommune. Om du tar til Tresko. Vet du hva er Tresko? Nei. Litt lenger bort. Det har jeg løftet en stein på fotballplassen som ligger der. I Alstakken ligger også en stein. Alstakken. Det har også løftet en stein. Ja. Kan du se på. I Arendal har vi også løftet en stein. Ja. Kjenner du Lillegutt i Arendal? Nei. 2,10 meter lang. Nei. Har du ikke hørt om han? Jeg har hørt om han, men jeg kjenner ikke. Du er ikke fra Arendal, altså? Nei, jeg er egentlig Oslo-gutt. Ja, Oslo. Ja, ja, men jeg bodde i Arendal i mange år. Hva kom vi fra Oslo? Sliva på Karl Jan, da? Jeg er Lørenskog-gutt. Har du vært på i Karl Jans Lipa? Ja. Kjenner du Blekkjeng den gang, gutter? Nei, jeg kjenner ikke. Ja, kjenner du Jukan? Jukan? Nei. Nei, nå skal jeg ikke prøve med. Da skal jeg ønske deg lykke til, Sverige. Jeg liker så. Og velkommen tilbaks. Jeg håper du bruker mye penger, for vi trenger. Svensken trenger mye penger. Jeg bruker alltid mye penger. Ja, du har mye penger, da, i banken. Jeg bruker mye, i hvert fall. Jeg bruker mye, da. Ja, det høres bra ut. Takk.